som bestemmer. Ok, Erik. Forstyrrer deg i skrivingen du gir her. Velkommen til FKH Direkte. Vi har nettopp vært vitne til at FK Haugesund har spilt uavgjort 0-0 mot Rosenborg. I en sjansefattig kamp hvor Rosenborg er best i første omgang og i begynnelsen av andre omgang, og så jevner det seg ut mot slutten. Betyr det at det var noenlunde greit med 0-0 uavgjort i dag, Erik Sandstrøm? Ja, 0-0 og uavgjort her er det ingenting å si på. Vi kunne gjerne tenkt oss noen mål for å få litt liv i kampen, som er litt flat frem til FKH fyrer på litt de siste 10 minutterne. Men sånn totalt sett så er uavgjort fair. Og hvis noen skulle ha vinnet, så er det kanskje en liten fordel Rosenborg, men uavgjort er et helt greit resultat. Men så hadde Badudo en kjempesjanse, kom alene med keeper 5 minutter før slutt. Du synes det var offside die, men det synes tydeligvis ikke dommeren, så der kunne FK Haugesund ha stukket av med det. Bør Jostein Grinøve og spilleren hans være fornøyd med mye har gjort i dag, synes du? Ja, det synes jeg absolutt de bør gjøre utifra kampen som sin helhet, men de har jo den suverent største muligheten med Badudo der. Og det er klart at når du får den i 10 minutter før slutt, og du har lugget med ryggen mot veggen hele veien, så føler du nok ikke på at det her kunne man stjåle noe. Men jeg tror jo sånn rent generelt, så er nok Rosenborg mer misfornøyd med dette enn FKH. Den tidligere Levanger, Frigg og Okra-spilleren Erik Sandstra skal ta ansvar for børsen i dag. Hvis vi da begynner med keeper Egil Selvik, hvordan bedømmer du hans innsats i dag, Erik? Han skal få en 6er i karakter. Ganske stille og rolig første omgang. Da er egentlig det han har mest ansvar for, å slå gode pasninger kort og langt. Han har vel knapt redning i første omgangen. I andre omgangen tar han det som kommer. Ingen store redninger, men trenger heller ikke å gjøre det. Så en solid match og en 6er. FK Haugesund går ut i en litt overraskende 4-3-3-formasjon i dag, men det rokker ikke ved hvem som spiller på bekkene. Hvis vi begynner med Ulrik Fredriksen, så kanskje ikke verdens mest naturlige bekk. Hvordan fremstår han i dag? Han er solid. Han er Ulrik Fredriksen, på et vis. Han har en fine dueller med Vecchia og klarer å få Vecchia litt ut av balanse, både fysisk og mentalt, ganske tidlig. Og har egentlig bra kontroll på backen. Offensivt har han et godt innlegg i andre omgang, som fort kunne endt i en scoring fra Badou, men totalt sett solid, en 5er, men vi savner litt mer det vi er vant med fra Dessler i vår. Ja. Vi er det. Tore Pedersen, han blir jo herja med etter og frem og blir flyttet fra høyre til venstrebekk. I dag var det venstrebekken han bekledde. Hvor bra gjorde han det, synes du? Jeg synes han hakker bedre enn backkollegaen sin. Han får en 6er. Litt mer offensivt med utover i matchen. Og så er det jo et kompliment til Pedersen at Konradsen Seid går ut etter en drøy time. Han har bra kontroll på den når han får kroppskontakt. Et par ganger i første omgangen hvor han ikke helt kommer tett nok. Og Konradsen Seid får lagt inn, men totalt sett en bra match. Og så er han jo litt reddende engel på bakre stolpe rett før slutt da, når han kommer først på et innlegg. Karakter, sa du det? Ja, han får en 6er. Han får en 6er. Kaptein Tidemann, fremsto han som den store sjefen bak der i dag? Absolutt. Jeg har skrevet kongen av Haugesund, rett og slett. Han, kongen av Danmark? Ja, mer, ja, der er det god. Kongen av Danmark og kongen av Haugesund i dag får en 7er og er i mine øyne banens beste. Konstruktiv med ball, solid i duellene, og når vi ser når det blir slått inn, så er det veldig ofte han som er først på ballen og får klarert, og det er ikke tilfeldig. Og han inspirerer lagkammeratene, han er bort på Velde og gir ned et klapp på ryggen i andre omgangen, og er kaptein med stor K. En god match. Hva med hans danske makker, Anders Bertelsen, 21-åringen, som har begynt å være så bra i FKH-drakten?
Ja, han spiller også solid, ikke like ruvende som sin stoppermaker, men kommer godt fra det. Du litt mer usikker i sånn, hvis han blir satt opp en mot en defensivt, eller i duellspillet mot Noah Holm og Islamovic når han kommer inn. Men han klarer seg godt og er solid i dag også, og når du holder nullen så er du strålende fornøyd ofte som stopper. Så han får en sekser. For å brekke litt av der, Terje, er det noen av karakterene her du synes var for snille eller for strenge? Nei, altså hvis du er nå, så er det jo det at du er litt for strenge, for at de stenger stort sett det som er å komme her, men hvor legger du deg henne når du skal sette karakterer? Og jeg synes i forhold til hverandre, så har han funnet det rette. Jeg synes Tore gjør en strålende jobb i forhold til at han først tar liv av Emil ut på her, og så tar han liv av Noah Holm når han kom ut på kanten. Det var noe av det første jeg satt og lurte på, hvordan i all verden skal det gå på den kanten, men det gikk jo bra. Så synes jeg jo at Bertelsen viser hvordan du blir eliteseriespiller. Du får spiller, så vokser du inn i det. Så nei, jeg synes han har truffet godt. Skal vi gå til midtbaneanker Kevin Martin Krygård, 4-3-3 altså, dermed var han den eneste sittende der. Hvordan gjorde han det? Han spiller en bra match. Jeg tror begge lagene kanskje blir litt overrasket over at motstanderen spiller en sånn klassisk 4-3-3 med tanker, og FKH går tidlig høyt mann-mann på midtbanen til Rosenborg, og Krygård bryter opp en del spill godt, hindrer et par kontringer som kunne ha blitt veldig skummel for Rosenborg sin del. Og det er jo han som med lang takling nærmest spiller gjennom Badou litt tilfeldig til kampens største sjanse. I tillegg så er han solid med ball, mister en sjelden og får tredd opp indreløperen sin av og til. Vi kan godt ha enda mer av det, men en solid match og en sekser. Jeg synes han er den beste på midtbanen. Høyre indreløper Peter Terkelsen spilte bra mot Vålerenga. Følte han ikke helt opp i dag da, eller? Nei, jeg synes ikke han er helt på det nivået vi har sett den i de beste matchene hans. Gjør en god jobb, ekkel å møte, men savner kanskje litt mer offensivt, både med ball og med løp og få ting til å skje på siste tredjedel. Så hakket svakere enn Krygård, en femmer. Niklas Sandberg ble flyttet inn som indreløper i dag, venstre indreløper. Hvordan løste han denne oppgaven? Det er jo han, når han kommer inn, det du ønsker at skal være den mest skapende på midten. Den som skal dra av en mann, den som skal tre stikkerne, den som skal finne Badou. Jeg synes ikke han lykkes helt med det i dag, og ingen overraskelse at det er han som blir offret når de gjør det første byttet. Gjør jobben uten ball og legger ned meter, men ikke hans beste match og får en firer. Kjappe kommentar til de tre på midten der. Nei, jeg er mye godt enig her også, for det som skjer her er jo at du får to treere som tar hverandre ut, og dermed så blir det vanskelig til å skinne, i alle fall i første omgang. I andre omgang så blir det litt annerledes, men da er nok, dette er nok ikke den typen kamp som passer Sandberg. Altså, han vil heller finne et rom hvor han kan spille fotball i, og her blir han springende om å gjøre en defensiv jobb, og han prøver i alle fall å gjøre det så godt han kan innenfor de rammene som han har hatt her, og det skal han ha for, men det blir jo ikke mye igjen offensivt for noen av de, det gjør det ikke. Trioen fremme bestod av Velde og, ikke han som står bak meg, så vi kommer litt nærmere her. Egil Selvik, Rosenborg kjørte dere greit i første omgang der, uten å skape all verdens, og fortsatt vel litt i begynnelsen av andre omgang med det. Hvordan opplevde du kampen som bakerste mann? Nei, altså, Rosenborg er frem på, og de kommer ut på siden og får slått inn en del innlegg og sånt, men jeg synes vi står bra og klarer å forsvare oss egentlig ganske greit. Blokkerer skudd og de tingene der, og med en god struktur bak her nå. Det ble vel en forsvarskamp til tider i dag, klarte ikke å holde på ballen så lenge, og så kom de i nye bølger, men altså, Rosenborg stoppte mye på 16 meter, det ble ikke noe ut av det. Ja, jeg liker jo å tro at det gjerne er vi som står godt, fremfor at de spiller dårlig sånn sett, men jeg synes at gutta stepper opp og har funnet en defensiv struktur, så er det bare utrolig bra. Gutta offrer seg for hverandre, du ser Tore hive seg inn og blokkere og står i liksom, altså, jeg synes det er sånn det skal være hver kamp.
hvor viktig var det å holde den nullen mot slutten der når de stonkte litt imot dere? Det hadde vært utrolig surt å ta opp denne kampen når det hadde blitt en så sen scoring. Ja, det ble litt sånn Vålerenga flashback da, om du kan si det sånn. Men jeg synes vi viser karakter, og det at vi klarer å ri av det de kommer med og få en clean sheet i dag, det gir oss selv til litt inn mot neste kamp allerede på søndag. Mot Stabæk. Mot Stabæk, ja, borte. Takk for det, Egil. Trioen frem altså. Skal vi ta Jostein i samme slengen her, Jostein? Hvor fornøyd er du med 0-0 mot Rosenborg i dag? Jeg er fornøyd. Jeg har ikke lov å si det, men det er jo et Rosenborg-lag som er bedre enn oss. Det er et godt lag. Gode enkeltspillere. Og de trykker oss, men med innledningen på kampen synes jeg vi er bra. Så overtar Rosenborg og er bedre enn oss gjennom sitt under ett i første omgang. Og i andre omgang så er de bedre fra start av, definitivt. Men jeg etter oss litt inn i det og synes vi rir det greit av. Men alt i alt så er jeg godt fornøyd. Du og dere overrasker oss litt i dag, i og med at dere gikk ut i en 4-3-3-formasjon, så dere ikke har gjort på en stund. Lyktes dere med det trekket, føler du? Ja, vi har gått 4-3-3 de tre siste kampene. Det er litt i presse, vi skyver opp Liseth, ellers så er det de samme prinsippene. Små justeringer når vi presser lågt og når vi presser høyt, og så det er det samme. Men sånn som dere fremsto i dag, dere hadde selvsagt lyst til å ha mer ball og sånt, men dere ble tvingt til å springe litt etter da, på grunn av ballsikre trønderer? Ja, vi har muligheter når vi vinner ball, men blir litt for upresise. Det er noe uferikt over enkeltspillere, og det er noe uferikt over laget. Og det er jo det som er greit da, for det er det som blir kalt et potensial, og det er jo det vi må jobbe med. Det er fornøyelige grupper å jobbe med. Det er enorme sult og vilje i grupper, og det er deilig å jobbe med. Er det spillere du vil trekke frem her i dag? Ja, kan jeg gjerne trekke frem Kevin og Thor i dag. Og, ja. Ja, hvis det hadde vært Ving, jeg har ikke likt å spille mot Tore Pedersen, for å si det sånn. Nei, han er bra. Litt sånn krabbeøveren. Altså, det sier sleng som han får i tå på. Så han er liksom der som han var på sitt beste. Og tenk hadde alle fått ut sitt beste, da blir det spennende. Og tenk hvis bare du hadde skåret på den der 5 minutter for sluttet. Ja, men det var vist offside, så er det ikke greit da. At det... Ja, da var det kanskje like greit. Ja. Men alt i alt da, så er du happy med dette? Ja, hvis jeg får lov til det. Skal få lov til det, da? Jeg skal ikke. Ja. Ja. Selv om vi henger i stroppen, men det er jo et forsvarsspill her som er meget bra. Vi må ta med det. Jeg synes vi er flinke blokker. Vi bruker mye tid på det den siste perioden. Vi kommer oss opp i og blokker og plukker ut folk i boksen. Det synes jeg vi er bra. Og det er en del av spillet. 32 poeng nå, Jostein. Plassen er sikret da? Ja, jeg skulle tro det. Men jeg vil jo være årets klovn hvis jeg står og sier det her nå, og så kommer på en kveld, ikke, og så rykker vi ned. Det hadde vært bittert. Har du lov å prøve å lokke deg ut på? Ja da, det skal det. Men det er et stykke veien, men det må vi jo ta med. Vi har 6 kamper. Jeg synes vi har brekt litt vår fordel de siste 3 kamperne. Det er bra guts i gruppa, så den soliditeten der, den er viktig for oss. Takk for det, Jostein. Nå skal du gjerne for å avslutte spillerbørsen din her. Vi må være kjappe. Badu, hva synes du om hans innsats i dag? Badu er jo den som ropes desidert mest på av Espen Bull på siden her, og han jobber hardt. Et par hårreisende feilpassninger i første omgangen, men litt bedre i andre. Men totalt sett så savner vi, vi ønsker mer offensivt fra en kantspiller. Sammenlignet med det vi får fra Badu i dag, så en firer. Kom igjen. Benjamin Tidemann, Jostein Grenhaug var godt fornøyd med 1 poeng her i dag. Er du det? Ja, yeah, altså det er Rosenborg, det er flott. Jeg er litt skuffet over at vi er bedre på ball og altså litt mer strukturerede de ting vi gjør. Altså vi kjemper kjempefint og alle gjør en bra jobb, men jeg skulle litt skuffet og litt irritert over, at vi ikke kan holde bedre på ball. Jeg synes, vi får spillet den okay rundt, og så synes jeg, så vil vi slå guldafleveringen med det samme, i stedet for at holde lidt flyt nogle gange. Og så blev det en lang kamp, hvor Rosenborg er masser af dygtige individualister. Og så, som kampen går, så bliver det vanskeligere at fange dem, fordi ballen er bare hurtigere, end vi kan følge med.
Jeg føler kanskje at dette er det mest ballsikre laget dere har møtt på Haugesund stadion i år. Det skal tungt å springe etter og ikke få tak i ballen i perioder. Ja, nå er vi litt vant til det, synes jeg litt. Og vi er bra trent, men hvis vi må ta neste step, så er det simpelthen sånn at vi må bli bedre på. Det irriterer meg litt at vi ikke er bedre på det. Egil Selvik skrøyt likevel også mye over spesielt forsvarsfireren. Dere er solide der, og det følte vel du jo? Ja, som alle ser, så er Thor Petersen tilbake på sitt 2019-nivå. Han er helt rå. Berlesen er kommet inn og har gjort det, fint. Fin rolig på de ting han gør. Ulrik er en maskin derovre, og han går opp og ned litt liksom Mikkel Dessler i motoren. Jeg mangler selvfølgelig litt noen ting, men han gjør en kjempefin jobb. Kevin Peet har funnet sin plass rett foran oss. Det hjelper forsvarsfieren. Så ja, det har sett fornuftig ut de siste kamper. Det virker som om du trives sammen med din unge landsmann Anders Bertelsen i midten der. Ja, jeg tror litt vi forstår og har litt samme fotballfilosofi og kjenner litt hvilket forsvarsmønstre man gjør og hvilke ting man ikke gjør. At man ikke satser hovedløst på taklinger, og så blir satt av, og så de går inn i banen, som noen der måske ikke... Ja, det har vi måske litt en del av, som bare satser litt for mye på første ball, og så tar de trekk inn i banen, og så er det helt fritt mål. I stedet for noen ganger, så lader ham ta skyttet, og så har vi en målmann fra en skarp vinkel, i stedet for å satse alt på, man må blokkere, så lader ham ta skyttet, og så er man 2-1 i stedet for, at han går inn i banen, og så er det 1-1. Han har gjort det fint. Jeg må spørre til slutt, hvor tid får vi vite om du fortsetter i FK Haugesund eller ikke? Det går vel når vi starter opp igjen. Nei, jeg vet det. Jeg håper det snart skjer noe. Vi må se. Kommer vi til å vite det før sesongen er ferdig? Ja, det håper jeg. Jeg har ikke så mye å si. Jeg nyder det å være her lige nå. Du vet hva vi håper? Ja, takk. Jeg nyder å være her. Elsker klubben, elsker byen. Så ja. Jeg håper på det beste. Takk for praten. Kristoffer Welde, ja, det ble en tung kamp på mange måter, mye springing og sånt, og ikke alltid at dere fikk låne ballen, men godt å få krona all springing og med et poeng da, i det minste, kanskje? Ja, det var fint med litt intervalltrening ut på der i dag, på en tunge stadion, så ja, hva skal jeg si, hvor skal jeg begynne? Vi spiller jo ikke akkurat fantastisk fin fotball i dag. Vi bruker ikke mulighetene våre som har til å kontra, for det er de jukse. Det er store rom, så mye slurv og mye feil offensivt, men defensivt så er vi jo solide som bare det. Så vi gjør en bra figur der og holder nullen og får med oss et poeng mot Rosenborg, som er egentlig har fart på sakene for tiden, så litt sånn blandet følelse. Men det er vel sånn at når dere er så solide defensivt, så går det ut over det offensiva. Dere blir nødt til å forsvare dere i deler av kampen her? Ja, altså det er gode ballspillere. De er vant til gras fra før av det, jo, sant? Så du merker ikke så stor forskjell på deg kontra et kunstgresslag som kommer på besøk her. Så nei, de sto godt i dag og har mye ball, og det gjør det vanskelig for oss. Men det er sjelden at dere skaper så lite foran mål. Er det litt frustrerende å spille der fremme? Ja, men vi forsvarer som et lag, men vi føler ikke vi angriper som et lag. Det er mye 1-1, og så har vi to perioder der vi egentlig har litt trykk på det, og det er i starten av kampen og slutten av kampen. Så ja, det er frustrerende som offensiv spiller at du på en måte ikke havner i den der flyten der vi egentlig bare kan mate på og komme til sjanser og ha trykk på det. Så ja, det er jo en hemmelighet at å løpe hjemover og forsvare seg er kjekkere, jeg vet, men... Det er en del av fotballen, og det er sånne kamper der på en sesong. Er Rosenborg det beste laget dere har spilt mot på Haugesund stadion i år? Ja, vi har ikke møtt Molde og Bodø/Glimt ennå, så ja. Så langt? Så langt. Ja, vi har jo tapt med Lillestrøm, så det beste laget vi har møtt er Lillestrøm. Er du happy med at Per Morten Kristiansen skiftet ut på tribunen her, at nå er det svært bilde av unge Welde? Ja, så det er kjekt det å havne på den veggen der, meg og Tori. Jeg tror vi er to forskjellige skjebner. Jeg tror ikke jeg kommer til å være like lenge som han var der. Så... Kan ikke forsvinne i vinter nå, når de har fått bilder av deg? Nei, da må de ta det ned igjen. Så det er å finne frem drillen og begynne å skru i skruene. Ja, jeg håper de slipper det. Takk for praten, Kristoffer. Tore Pedersen, ja. Der har vi Tore, ja.
Du får enormt med skryt her av lagkammerater og trenere og alt, Tore. Jeg går ut fra at du er happy selv, Oda. Ja, jeg er jo happy med poenget og at den står så bra defensivt. Det er jeg jo. Og så er det jo alltid litt skuffende, for det, liksom, for det slurver litt med ball. Jeg synes at hvis vi er litt mer påskrudd i dag og litt mer nøyaktige, så kan vi jo straffe det gjennom mer. Men vi skal ha ros for innsatsen vår defensivt, det skal vi. Benjamin Tiedemann sier at dette var 2019-utgaven av Tore Pedersen, og det betyr at du har spilt godt. Betyr det at du trives bedre på venstre side i forsvaret enn høyre, eller? Nei, men jeg tror fokuset mitt blir mer på det defensive og liksom det trygge. Jeg tror når jeg har spilt høyre, så har jeg vært litt sånn at jeg skal vise meg frem offensivt ord, og så brenner jeg meg kanskje for mye. At det blir litt sånn, du går rundt og tenker for mye opp i hodet, mens nå når jeg går på venstre, så tenker jeg litt mer back to basic. Så ja, gjør litt enklere da. Og så virker du ekstremt ergjerrig. Han vingen, han skal bare ikke forbi han. Nei, han kom forbi litt i starten, og så fant jeg ut av det, men det er jo som sagt, jeg får litt mer fokus på det defensive når jeg er over på venstre. Så vet jeg at Velde kan fikse litt mer alene. Men hvis vi skal være litt kritiske, og vi skal enda ikke se på en sånn i dag, men likevel, får vi ikke så mye offensivt av deg på en venstre kant med feil fot der, og Ulrik Fredriksen ikke ja, setter seg bedre defensivt enn offensivt? Ja, nei, det er jo litt sånn, det har vært sånn, sant, nå har vi slapper mye mål en periode, sant, og da begynte alle å snakke om det defensive, og nå når vi da stenger igjen defensivt, så begynner alle å snakke om offensivt, sant, så. Men jeg synes jo at det er jo, jeg merker jo når jeg kommer over på venstre og skal slå innlegget, så er det et par ganger, så blir det jo litt upresist, sant? Så det hadde jo vært en fordel å være på høyre, men jeg synes nå så løser vi det fint, sånn som vi gjør det, i hvert fall defensivt. Enormt viktig for moralen i laget sikkert, å få det ene poenget i dag i det minste? Ja, det har jo vært, som sagt, et par sure tap, så det var deilig å ro denne land. Men med litt mer marginer så kan vi jo ta 3 poeng i dag. Absolutt. Takk for praten, Tore. Ja, vi snakket med Velde nettopp. Hva synes du om han? Han sliter litt en mot en mot Dahl Reitan, rett og slett. Altså, jeg trodde kanskje at Velde skulle ha overtaket på han når han fikk en isolert en mot en, men Dahl Reitan gjorde en god jobb. Og da ser du det litt på kroppsspråket til Velde utover andre omgangen, at det er detten litt. Og Tidemann Hansen er bort på å klappe og komme igjen, og det hjelper nok litt at han i hvert fall gjør en god jobb defensivt uten ball. Men det, nå er han ikke 18 lenger, så nå er det på tide å legge av seg den akkinga når det er uavgjort mot Rosenborg og du har muligheten til å ta det. Og det som det har vært snakket om tidligere, at det legger større klubber merke til, at han ikke er helt der mentalt når det er en halvtime igjen. Så litt skuffende offensivt, solid defensivt, men ikke noe mer enn en 4. Alexander Søderlund er ikke 18 lenger han heller, men i dag så spilte han endelig fra start. Ble byttet ut et kvarter før slutt. Hvordan gjorde han det i de 75 minutterne? Han var motivert. Han var klar for å starte en fotballkamp. Jeg skriver duellkraft med utropstegn bak. Han gikk i alt som var, og til og med det som ikke var av dueller. Og gjør en god jobb der, og det så ut som både Velde og Badou lå ganske tett på han, spesielt i første omgangen når det ble slått litt langt. Målet var nok å få satt gjennom dem oftere. Det var en gang tidlig i matchen hvor Søder får nærmest brassesparket gjennom Badou litt ut til høyre, uten at det blir så farlig som det kunne ha blitt. Men ellers så er det litt for sjelden at Søderlund blir ordentlig involvert offensivt og inn i boks, men en meget solid jobb uten det lille ekstra, så en 5. Ja, altså Terje, en solide defensiv kamp, men bare spede forsøk offensivt. Hva er det FKH-laget mangler? Er det overlatt for mye til enkeltindividets egne ferdigheter, og at det ikke er så mye plan på det, eller hva er problemet angrepsmessig? I dag tror jeg egentlig at du møter et lag som i utgangspunktet er bedre. Så velger du å gå ut med å spille mann-mann over midten, og da er det vanskelig hvis de andre er bedre enn deg individuelt.
Og så var det nok her ganske sikkert et fokus på at vi skal gjøre for å holde på å slippe inn de der mange målene som vi holdt på med. Sånn at, som Tore sa, du har hatt en periode her hvor det har gått inn mye galt bakover, og her hadde du i dag bestemt deg for at du skal i hvert fall ikke få noe der, og det klarte de å gjøre. Det som da er problemet er jo at du finner ikke helt roen til å holde i ballen når du vinner den og alt sånt, men av og til får du sånne kamper, og da er det greit at du klarer å slite deg gjennom det og være sånn som du er, og de kunne ha stjålet det på slutten, altså til tid, men det hadde jo vært et tjuri i så fall, det hadde det. Nå har Erik bedømt spillerne her. Hvis du skal bedømme trenerne på samme måte og deres disposisjoner og inngang til kampen, hva sier du da? Nei, jeg tror kampen utvikler seg sånn som det vil ha henne. Jeg tror de var innstilt på å stenge igjen bakover. Jeg synes kanskje at det ble litt mye rom til tagsett i første gang, med at du slapp treeren inn tilbake og tok det ut indre løperne. Men de skrapte jo absolutt ingenting. Så i løpet av 90 minutter, så hvis du ikke sitter med hjertet i halsen og trener eller noe sånt her, så har de strengt tatt bare den headingen til Islamovic. De har et helspark i første omgang som treffer keeper, men den headingen den er farlig. Men bortsett fra det, så gir de ikke vekk noe som helst, og da tror jeg at kampen er i det sporet som trenerne har ønsket og hatt. Så var jeg litt overgitt på de buttene som kom, når de kom. Men det kan være at du sitter med et følelse av at de har sprunget fra seg, og at de er tunge og trøtte og alt sånt, og da er det gjerne naturlig å gjøre det. Og, spesielt når du da setter inn på venstrekanten her, så blir det jo... da må du snu litt på laget. Men det fungerer jo, for plutselig så kan du ramle ned med en femmer og bli dobbelt på venstre siden der, og det, sånn at det var jo etter at de hadde gjort buttene at du faktisk kom ovenpå igjen, så stort sett så tror jeg kampen er sånn som trenerne ville ha det. Det er det eneste, hvis det er en liten ting jeg skal ta det på, så er det jo at du får en keepertrener her som står og brøler og skriker på at noen må ta Islamovic, at Fredriksen må ta han. Men du vet jo at han kom inn, og da bør du jo avtale på forhånd at når han kommer, så er det du som tar han. Det skal ikke være nødvendig å kringkaste det for hele verden, og ikke få kontakt på toppen av det hele. Så ned forbi det som jeg satt, så var det jo publikum som begynte å brølle. Fredriksen, du skal ta Islamovic. Det blir litt sånn halvfjollete for meg. Men jeg tror kampen ble sånn som de ville ha det. Og at de ville stjele et poeng, det klarte de ikke. Men de er nok strålende fornøyde om at de holdt nullen og fikk det. Du vet det krever terningkast på trenerdisposisjonene til slutt der treet? Ja, fem. Fem. Hva med terningkast for kvaliteten på kampen, underholdningsverdien? For oss som sitter og engasjerte, så er det alltid noe å ta tak i. Men sitter du hjemme og nettopp spist middag og halvleser aviser, så sovner du i første gang, for det skjer egentlig ingenting. Så utifra at jeg synes at FKH gjør en faglig god jobb, så skal jeg strekke meg til en trier, men underholdningsverdien synes jeg ikke er så mye mer over det. Altså. Ja, fortjener kanskje ikke mer enn en trier? Nei, jeg er enig i det. Men jeg skjønner jo godt at Jostein er fornøyd med matchen. De lykkes med det de ønsker, og framstår veldig, veldig solid og slipper Rosenborg til lite. Og så synes jeg det er litt godt å høre med altså Tidemann Hansen, Tore P, at de er litt irritert for at de ikke klarer å straffe Rosenborg tøffere, for det var muligheter der når man vant ball. Men så klarte man ikke helt å finne velde i bein eller i bakrom, og Badoo blir satt opp litt for sjelden inn bak dem. Men alt i alt altså en meget, meget solid match. Vi drar igjennom de andre kampene, selv om du igjen har fått det med deg. Lillestrøm Stabæk 3-0, Mjøndalen Kristiansund 5-0, en bomba der altså. Sandefjord Strømsgodset 2-0, Tromsø Odd 2-0, og Molde Bodø-Glimt, der spilte 20 minutter, der er det 0-0. Din gode venn Erik Horneland, de passer ikke godt de resultatene der, hvor Tromsø vinner og Mjøndalen vinner. Ser vi tabellen der, Terje, så er det... Riktig, så måte der var vel en at Stabæk ikke vant, for da kunne du plutselig gå under streken igjen når du skulle spille i morgen. Men det er klart at det handler ikke om de resultatene på de andre lagene her, det handler om hva Brann selv klarer å få til. Og de har en tøffe kamp allerede i morgen, så får vi se. Du har fått mye PS, eller ikke PS, men mange kommentarer på at det er kommet ut nå, at du er mentoren til Erik Horneland, selv om vi vel har visst det lenge. Men det er vel ikke noe hemmelighetsfullt rundt det, at folk har en mentor og en samtalepartner som de sparrer med?
Nei, jeg synes jo ordet mentor høres vel som fint og flott ut, så det vet jeg ikke om jeg helt vil erkjenne meg med, men at man snakker sammen og diskuterer fotball, det ikke noe nytt, men han snakker jo med mange flere enn meg, sånn at nå ble den ene mann han måtte trekke frem når han ble utfordret da, så men ok, det er ikke det verste ryktet det at jeg snakker med Erik Horneland, jeg kan leve med det. Men er det sånn at du går inn på disponering av spillere, og du kommer med forslag hvordan du kan gjøre ting annerledes, hva nivå ligger på dette her? Nei, vi tenker høyt sammen, og så er det jo ingen som helst hemmelighet til at han som bestemmer. Altså, jeg har kommet med møte seg der, som bare blir totalt svitt vekk ifra. Men han er jo åpen og vil gjerne diskutere. Og folk som kjenner meg vet at jeg kan diskutere fotball i 20 lang og 20 brede. Ja, er det noe du har fått i gjennom for å si det sånt? Vi ser det veldig likt møte av det som foregår, og kanskje... Min oppgave blir jo balanseret litt, for det er klart det er mye enklere for meg å sitte på siden og se enn å stå på linje og være... Det blir ofte litt mer svart og kvitt, står du på linjen når du sitter på tribunnen. Og dermed så blir på en måte min oppgave å komme med at når det er ikke så galt, så det kanskje ser ut når det går galt, og det er kanskje ikke så godt som du kanskje tror det er når det ser ut så det går bra. At du får fokus på prestasjonen mer enn på resultat. Stemmer det at hvis Erik Horneland hadde fortsatt i FK Haugesund, så skulle du kommet inn i apparatet rundt han på mer formelt vis, altså her i klubben? Nei, det stemmer ikke. Det har stemmer for så vidt at jeg kunne hatt en rolle hvis jeg hadde ønsket det, men det har jeg sagt nei til flere ganger. Ja, men da stemmer det at det var snakk om det? Ja, snakk om mye løye, men det var ikke noe... Altså, om han hadde blitt her, så hadde ikke jeg vært i FK også. Nei, hadde ikke det. Vi lar den ligge for det FK Haugesund vi helst bryr oss om. FK Haugesund som altså nå har 32 poeng og er på 8. plass på tabellen. 2 poeng bak Vålerenga på 20. som vi skulle jo selvsagt ha slått deg forrige helg. Apropos forrige helg, du har fått med deg han Mjøndalen-keeperen Sosha Makhani, som er mistenkt for kampfiksing og sånt etter at han slapp inn 20 mål her på stadion. Tror du at det er tilfelle? Jeg så det, og nå vann jo de 5-0 og få så effekt av et keeperbytte. Det trodde ikke jeg Vegard Hansen hadde sett for seg heller. Men Makhani benekte det her selvfølgelig, og han hadde ingen stor match sist helg. Det kan vi vel alle være enige om, men at det er et stykke fra en dårlig kamp til kampfiksing, det er det. Det er jo skandale hvis det faktisk er tilfelle. Absolutt, men vi skal nok ikke være så naive at vi tror at vi er helt forskånet for det her. Det har jo vært snakk om kampfiksing i lavere divisjoner også tilbake i tid, så at det kan være noe i det. Det kan det selvfølgelig, men vi får foreløpig at tvilen kommer Makhani til gode. Spilte han bare en svake kamp mot FKH, eller ligger det mer bak her, tror du? Nei, jeg tror ikke det ligger mer bakom dette. Så skal du fikse en kamp, så fikser du ikke til 7-0, sammen med hvordan du gjør det. Da lager du kanskje den ene løgnen og taper 1-0. Så dette her er helt utenkelig for meg. Vi må ta et par andre ting med dere også. VAR i Eliteserien fra 2023-sesongen, det ser ut å bli en realitet nå. Hvis du hadde vært spiller, hadde du vært tilhenger eller motstander? Nei, jeg er, kan vi si, svagt motstander. Først og fremst fordi at jeg ødelegger litt av den sånn umiddelbare gleden ved scoring. Når du er litt i tvil om, er det en liten armhule offside eller ikke? Men samtidig så har det kanskje vært et tidsspørsmål før det kom til Norge også. Og så handler det jo litt om hvordan man håndterer det, og hvordan man bruker det, for... Folk flest har kanskje sett mest engelsk fotball, og der har man hatt litt trøbbel med innføringen og bruken, mens i både Italia og Spania så fungerer det hakket bedre enn det vi ser fra Premier League. Så vi kan ikke legge oss på den. Men det er vel first price-varianten vi får i Norge med færre kameraer og sånt, og det spørs jo hvor fort det går da. Er du engstelig for at dette kommer til å virke hemmende for interessen og spontaniteten og entusiasmen og det meste? Ja, jeg er engstelig for at spontaniteten forsvinner. Altså, det å sitte på tribunen og juble for et mål, det er noe av det som driver folk til å sitte der. Og hvis ikke du får den muligheten, for du må vente i 3 minutter på tribunen. Kan juble 2 ganger, vet du? Ja, altså, jeg var på Lerkendal når jeg spiller kvalik til Champions League og skåret mål, og da var det litt merkelig å sitte og vente på var det mål eller var det ikke mål. Du tar vekk hele gleden med det å liksom kunne være engasjert.
dette. Men igjen, hvis du får dette til å gli skikkelig, så er vi jo alle enige i at de fleste avgjørelsene skal være korrekte. Men da må det virke. Ikke sånn som du ser i England, at det er millimeter skit som gjerne tar 3-4-5 minutter og sånt. Det ødelegger spillet i lengden, som sagt. Måkeberg uteblei fra Måkeberg-tribunen de første 10 minutterne i dag som en protest mot at FK Haugesund ikke har involvert i spørsmål om VAR for de sterke motstandere. Når det gjelder plasseringen til Måkeberg, uavhengig av det greiene der, det må være bedre, sånn som Måkeberg nå ønsker selv igjen, å flytte tilbake bak det Nora målet der og få mer nærhet til spillerne. Ja, det er jeg helt enig med deg, Mia. Altså, kom tett på, så jo tettere, desto bedre, tenker jeg. Og det virker det som spillerne er enige i også. Så la Måkeberget spille en så stor rolle som mulig på stadion i kamp. Det tenker jeg bare vil være positivt for både Måkeberget og FKH. Når FKH damer blir en realitet neste år, så regner jeg med at Måkeberget støtter deg også. Nå blir det spennende. Neste torsdag skal navnet offentliggjøres på den nye treneren til damelaget. Vi vet at Morten Karlsson, Haugard-treneren, er en av de aktuelle. Du er jo litt sånn inhabil her, Terje. Du har jo vært med på et møte innledningsvis her og diskutert dette her. Men litt merkelig at de ikke har signet denne treneren på dette tidspunktet, når de har lovet at han skal annonseres neste torsdag. Ting har tatt tid i denne prosessen, jeg har ikke noen tvil om det. Morten Karlsson, er han en solid mann? Du kjenner han godt. Ja, Morten har gjort en god jobb i Haugar. Ingenting å se på det. Men hvem er den andre kandidaten nå da? Thomas Dahle, så har det strevsomt i Avaldsnes nå. Kan det være aktuelt? Det har ikke jeg noen ting å si til. Har ingen peiling på. Du har jo vært trener blant annet, ja, du har vært med på, du har jo sett spill på Åkra, men du har vært med i trenerapparatet der. Hadde det vært fristende å trent et damelag som virkelig har ambisjoner om å klatre i systemet? Det er spennende, mye spennende som skjer med damefotballen både i FKH og i Norge. Men jeg kan avkrefte at jeg er den andre kandidaten, det kan jeg. Du søkte ikke heller? Nei, jeg gjorde ikke. Men skjer det, om det er rykter eller om det er hold i det at nå er det ned på to kandidater, det vet sikkert du bedre enn meg. Men det var jo offensivt å gå ut med pressemelding om at da presenterer vi treneren når han fortsatt ikke er landet. Samtidig så vil jeg tro at det betyr at vedkommende, om det er han eller hun, er rett rundt hjørnet. Ja, så, det må det nesten. Ja, det må det nesten være da. Forresten, jeg må spørre United-supporter Åsmundsen. Ole Gunnar Solskjær, hva mener du? Har han fått nok sjanser nå, eller bør de være tålmodige? Nei, jeg synes ikke dette skal styres av et resultat. Det synes jeg ikke. Det var en trist kamp. Samtidig, så hvis du leter etter ting å analysere der også, så er det mye så galt, og så er det noe som kunne gjort at det tipper annerledes. Men jeg tror jo at han sitter relativt greit nå, de to neste kampene. Men det er klart, hvis City blir like stygge som Liverpool, så lever han ikke lenger. Men du er enig i at han holder ikke det nivået som Klopp og Guardiola og Tuchel i Chelsea der? Det er ikke det samme? Det er en helt annen måte å tenke ledelse på, og det tror jeg at akkurat nå sliter han med det. Altså, han prøver å bygge et team rundt seg, han prøver å ta med andre i beslutningen. Han står ikke frem som en diktator, det er mer sånn håndballdame-opplegg, hvis du forstår hva jeg mener med det. Og når resultatene da går imot deg, så blir det ofte brukt som svakhet på den som leder. Men det er jo i de situasjonene du må på en måte analysere og se, er de på rett vei eller er de på... Og han har jo tatt dette laget noen hakk, det er det ikke noe tvil om. Samtidig så ser du ikke den klare måten å gjøre det på. Han spiller mer litt sånn... som gjerne Paris og gjerne Real Madrid og Barcelona glansdagene på, at du har enkeltspillere som skal avgjøre dette. Og kanskje det er en del av det problemet han holder på med, at du har 3-4 mann som står oppe og skal spille fotball, og så skal resten forsvare seg, og så klarer de ikke det. Det blir ikke en helhet i den 11-åren som spiller. Ja. Er Solskjær sjef om en måned? Det kan godt være at han er sjef om en måned, og som lead-supporter så håper jeg jo det. Jeg håper han får den tiden han trenger til å bygge det laget han ønsker. Om Terje er mentor der, og det da helt kort han tette brystet i så fall. Men jeg blir overrasket hvis han sitter noe mer enn utsesongen. Det er utenkelig, tenker jeg. Men om de har noen klar til å gå inn som de virkelig ønsker. Nå er det jo snakk om Antonio Conte, og så
Betyr det da at det offensive arsenalet, at man kanskje bare kan bruke to eller maks tre av Sancho, Rashford, Martial, Cavani, Ronaldo, Greenwood? Og da er jo det et stort skritt i en stikk motsatt retning, sammenlignet med det Solskjær har gjort. Så det er kanskje det som kan berge Solskjær litt til, at de ikke er helt trygge på neste mann. Ja. Det er jo litt spesielt da Leeds tapte 5-1 for United første kampen. Det var ingen stilte spørsmålstiden om Bielsa var en idiot, så han har fortsatt høyt vurdert i Leeds allikevel. Sånn at det handler litt om hva klubb du sitter i og hvordan du er. Så du blir styrt av enkeltresultater, mens det prestasjonen som må vurderes. Altså. Men Ronaldo, er han kun et aktiv for klubben nå hvis han går noe sure? Og, ja, det beste var jo når han sa altså, på pressekonferanse at Solskjær kan komme til meg med hva han vil, når han vil. Du hadde jo rent med at det ble det motsatte, at han kunne komme til Solskjær. Ja, ja nei, altså Ronaldo, sånn som han spiller nå, forsterker ikke laget i det hele tatt han. Men tenk deg hvordan han hadde spilt for City og lagt 3-4 mål. Det hadde ikke vært spiselikt for United Fans en del. Altså, det er noe med at sammen hvordan du snur deg her, så har du røy og bak. Altså, det blir ikke rett allikevel, sammen hva han gjør. Det er kanskje det som er, spør du meg da, litt forskjellen på Solskjær og Pep. Jeg tipper Guardiola hadde finnet en måte å spille City-fotball med Ronaldo fremst der. Nå sliter Solskjær med, han vil presse høyt, men med Cristiano Ronaldo som helst vil bevege seg hvis det er på gang til å bli innlegg i boks, og ikke så mye hvis motstanderen har ballen, da blir det vanskelig. Så den nøtta må han knekke, og det haster for hans del. En liten ekspert spådom til slutt. Hvis vi ser på tabellen her nå, 6 runder før slutt. Forresten fortsatt 0-0 mellom Molde og Bodø-Glimt. Hva tror du der er? Nå ligger Brann altså på kvalikplass. En kamp mindre enn Mjøndalen og Stabæk. Hvem rykker ned til slutt? Mjøndalen og Stabæk rykker ned. Og de som kommer på tre siste klarer kvalikken? Kvalik i desember måned. Det er tut og kjør og trekke i hatten. Hvis jeg hadde vært trener på Brann og bare skulle styre alt sånt, så ville jeg sitte oppover og sitte og prestasjonen kunne være god nok til å ta igjen det, men det er uavhengig av at de taper poeng da. Det lever jo der nede også, så det begynner å bli et stykke opp. Hvis du skal få spå i motsatt ende, hvem tar gull, sølv og bronse, Erik? Det er klart det er spennende i dag, hva som skjer mellom Bodø-Glimt og Molde. Hvis Patrick Berg er ut resten av sesongen, da blir det Molde. Det er jeg ganske sikker på, men jeg har ikke fått sett noe i dag, men det var snakk om at det ikke var så ille med kneet som først frykta. Hvis jeg skal tippe, så tipper jeg Molde øverst, og så Bodø-Glimt, og så klarer Rosenborg akkurat tredjeplassen, og når det Europamålet som de snakker om. Og FKH ender på en 8. plass akkurat der de ligger nå, eller? FKH blir nummer 8, det tror jeg. Jeg tror Vålerenga, det blir vanskelig å passere Vålerenga, og så er det litt lenger opp til Lillestrøm og Kristiansund på 5. og 6. Men jeg synes jo Jostein og gutta bør gjøre sånn som du sier at Brann bør gjøre. Altså, de bør helt klart se oppover på tabellen, for bakover er det ingen fare. Ja. 8. plass, det er jo like døden som teaterforestillinger som får 4 år på terningen. Det er liksom ingenting, men akkurat nå, når en bygger opp et nytt lag her, så er det kanskje greit? Ja, men jeg holder på å si, er du så sikker på at de bygger opp et nytt lag? Altså, er ikke det stort sett det samme laget som har vært med lenge? Det, jo da, men relativt ungt likevel. Ja da, det er det fremtiden foran seg, men du prøvde jo å få liv i en kaptein her, og som enda ikke vil si at han skal være neste år, da sier han jo egentlig at han skal forlate dette. Og da er det nok viktig at du får satt et nytt forsvar her, og da kan det være muligheter på gang. Og det er nok litt tankegangen bak at de gjorde skiftet min stopper her, for nå har du egentlig et par som kan spille neste år. Ja. Så nei da, det er utviklingspotensial her, men som jeg sa forrige gang jeg var med på dette, det er ikke helt samme kvaliteten som de medaljelager har egentlig individuelt sett, så du må gjøre det som et lag i så fall, ikke på det at du er bedre individuelt enn det laget som ligger helt i toppen. Vi runder av der. Det ble altså 0-0 mellom FK Haugesund og Rosenborg, og når Jostein Grinøy er fornøyd, så er vel vi som kan passe litt fornøyd. Takk for oss.